Jeg tillater meg å stille følgende spørsmål til statsministeren. Arbeiderpartiet lovde i 2007 12 000 nye sykehjemsplasser eller heldøgns omsorgsplasser innen 2015. I 2009 blogget statsministeren og sa vi vil sørge for at 12 000 nye sykehjemsplasser og omsorgsboliger eller mer dersom behovet større. Men veksten i plasser begrenses av rehabilitering, forbedring og erstatning av sanerte plasser. Likevel fastholder statsministeren og helseministeren at løftet innfries. Kan statsministeren bekrefte om 12 000 nye plasser betyr 12 000 flere plasser? Statsminister Jens Stoltenberg. Noe av det fineste som skjer i landet vårt at vi blir flere eldre. Flere lever lenger. Det finnes knapt et bedre uttrykk for fremskritt enn nettopp det. Samtidig vil flere eldre bety at flere vil trenge omsorg. I tillegg det mange yngre brukere av omsorgstjenester. Dette var bakgrunnen for Omsorgsplanen 2015 og Eldreforliket i 2007. I tråd med Stortingets vedtak skal vi gjøre mange ting. Ikke minst knyttet til kvalitet, kompetanse og flere ansatte. Vi satte oss som mål 12 000 flere årsverk. Dette målet vi på god vei til å nå. Et annet mål vi satte oss 12 000 nye plasser i sykehjem og omsorgsboliger med heldøgns omsorg. Vi trenger flere plasser og mer fellesareal til aktivitet. Vi vet at i tillegg at det fortsatt for mange som ikke har enerom, som ikke har eget bad, eller som har plasser som ikke tilpasset demens. Det at vi både trenger å erstatte gamle, dårlige bygg med nye, og i tillegg øke antallet plasser, har vært understreket av regjeringen flere ganger. For å nå målet om 12 000 plasser ble det i omsorgsplanen foreslått et nytt øremerket investeringstilskudd. Dette tilskuddet ble første gang lagt fram for Stortinget høsten 2007 i forslaget til statsbudsjett for 2008. Her heter det: tilskuddet skal finansiere både økt kapasitet og utskifting og renovering av gamle og uegnede bygninger. Det samme budskapet gjentatt i statsbudsjettene for 2009, 2010, 2011 og 2012. Det derfor hele tiden vært klart at de 12 000 nye plassene både skal erstatte gamle, dårlige plasser og øke antallet plasser. Vi vil ha kapasitet og kvalitet. Vi vil ha flere enerom, egne bad for beboerne, enheter som tilpasset demente. Dette en ønsket politikk fra regjeringens side. Det hadde ikke vært mulig å ha en tilskuddsordning som bare gikk til kommuner som hadde for få plasser, mens kommuner som hadde svært dårlige plasser ikke fikk tilskudd. Det tar flere år å planlegge og ferdigstille sykehjem. Derfor vil det også være kommuner som har fått tilsagn om tilskudd innen 2015, som vil ferdigstille sine bygg etter dette. Vi har styrket tilskuddsordningen underveis. I fjor økte vi investeringstilskuddet med 40%. Vi ser nå at dette gir resultater. Totalt det gitt tilsagn om tilskudd til om lag 5 650 enheter fram til nå. Vi omtrent halvveis, ved halvgått løp. Jeg glad for at kommunene både prioriterer utbygging og kapasitet og kvalitet i omsorgen. Det viser at vi står sammen om viktige mål for tjenestene. Representanten Solberg til tilleggsspørsmål. Det kunne selvfølgelig vært interessant å vite hva velgerne trodde. Arbeiderpartiets leder sa når han så inn i TV-kameraet og sa at man skulle bygge 12 000 nye sykehjemsplasser. De fleste gjorde som oss, vi trodde det skulle være nye på det tidspunktet. Derfor var jeg og statsministeren i debatt om dette temaet i valgkampen i 2007, hvor vi påpekte at den behovsdekningen ville være knapt dekking av behovet hvis man bygger 12 000 nye. Det vi ser nå, det at vi kommer til å sakte akterut på behovsdekkingen i forhold til antallet eldre. Samtidig som vi skyver foran oss en stor ny bølge av eldre som kommer til å trenge sykehjem i perioden etter 2015. Da mitt spørsmål til statsministeren: hvor mange nye, helt nye,
Hvor stor behovsøkning mener statsministeren det trengs for å oppfylle det han sa i bloggen, at man skal bygge mer dersom behovet er større? Statsminister Stoltenberg. For det første har det aldri vært noe tvil om at de nye plassene både skal erstatte dårlige gamle og bidra til å øke det totale antallet. Jeg siterte fra stortingsproposisjonen som er lagt fram i 2007, og det er gjentatt i statsbudsjettene hvert eneste år. Slik at det at de 12 000 skal dekke både at vi erstatter dårlige institusjonsplasser, der man for eksempel ikke har bad, ikke har enerom, ikke har fellesarealer, med gode nye og heve kvaliteten, det har vært klart hele tiden, punkt 1. Punkt 2, det er en ærlig sak at Høyre mener at vi skal bruke enda mer og satse enda mer. Det mente Høyre allerede i 2007, men vi gjør det vi sa vi skulle gjøre, og som er redegjort for i detalj overfor Stortinget. Vi har også sagt at det er viktig å se på at ulike mennesker har ulike behov. Og derfor er det slik at vi nå styrker ytterligere det som skjer på hjemmebaserte tjenester. Jeg tror mange ønsker mer hjemmebaserte tjenester, både flere årsverk og bruk av mer moderne teknologi. Jeg tror noen ønsker omsorgsboliger, andre ønsker sykehjemsplass. Det vil variere. Representanten Solberg til tilleggsspørsmål. Det er egentlig ikke et tilleggsspørsmål, det er det samme spørsmålet jeg stilte i mitt forrige spørsmål som statsministeren ikke svarte på, nemlig spørsmålet hvor mange helt nye plasser, hvor stor behovsøkning mener egentlig regjeringen at det kommer til å trengs i årene fremover. Den eldrende befolkningen kommer til å bli større, særlig etter 2015. Nettopp som statsministeren sa, det planlegges sent, det tar lang tid å bygge det. Er det sånn at statsministeren har tenkt å være på etterskudd på å gi de eldre det behovet og den hjelpen de trenger, eller han har tenkt å være på forskudd? Statsminister Stoltenberg. Vi har tallfestet hvor mange nye plasser vi skal bygge. Vi er i rute til å nå det, og de skal både heve kvaliteten og øke antallet. Vi har tallfestet antall nye årsverk, og vi ligger foran skjema til å nå det målet. Så har vi ikke fordelt alle andre tall. Simpelthen, for vi tror at det er opp til kommunene å avgjøre hvordan de ønsker at denne økte innsatsen best gir bedre eldreomsorg. Det vil si at noen kommer til å satse mye på hjemmebaserte tjenester. Det vil redusere behovet for institusjoner. Noen vil satse på omsorgsboliger. Andre vil mene at det viktigste her er å satse på sykehjem. Det mangfoldet, de variasjonene, mener vi norsk eldreomsorg er tjent med. Det avgjørende er at vi nå satser mer, bygger ut mer enn tidligere, både når det gjelder plasser og når det gjelder årsverk, og samlet sett betyr det en styrking av norsk eldreomsorg. Og der gjør vi altså det vi sa vi skulle gjøre, både erstatte dårlige gamle rom uten bad med nye fine rom og øke antallet.